Hallo sammen alle folkene, velkommen tilbake til en episode av Super Mario Sunshine! Og nå må vi igjen løpe etter Shadow Mario, for han har stjert et Yoshi-egg. Vi må bare finne hvor han er. Mario! Shadow Mario, er du her borte? Jeg klør på nesa mi! Nå klør jeg ikke lenger på nesa mi, for jeg klødde den. Så da er den klødd ferdig. Men hvor i huleste alle dager befinner Shadow Mario seg? Shadow Mario, er du her? Eller, vi vet jo nå at det er Bowser Jr. da. Så vi kan jo bare kalle den for... Har du stått der hele tiden, og så løper jeg bare rett forbi deg? Seriøst? Seriøst? Bowser Jr., hvor tror du du skal med det Yoshi-egget? Where you think you're going with Yoshi-egg? Hei! Why are you thinking you are going to lure me with jumping up... Hvor er han? Hvor ble det av Bowser Jr. nå? Hallo? Bowser Jr.? Did you trick me? Hallo? Er det oppe på taket? Jeg hører lyden. I can hear the sound of Bowser Jr., men jeg kan... Åhåhå! Han er der oppe. La oss bytte. Og så bare fortsetter vi. Yeah! Vi fikk det til! Åh, svarte! Og jeg som akkurat skulle ri på denne årsiden også. Kan jeg ta med et egge? Må jeg ta med en frukt opp på taket? Ok, dette egget vil ha en banan. La oss finne en banan. Au! Det der gjorde det litt vondt. Ok, jeg vet jeg har sett en banan et eller annet sted. Så nå må vi bare finne ut av hvor faktisk det var. Ok, det der skjedde ikke akkurat som jeg trodde. Jeg trodde jeg skulle hoppe helt perfekt over der, men så bare skle jeg ut til allikevel. Og det var jo ikke det som var meningen. Men, jeg trenger å finne banan. Er det bananer borti her? Jeg tror kanskje ikke bananen er så langt unna. Jeg vil ikke tro at bananen er liksom så langt unna der jeg skal. Hallo, pinata-damen. Åh, kan vi spille fotball? Vi kan spille fotball. Hva er det du vil ha egentlig? La meg snakke med denne pinata-damen. Hallo! Vil du jobbe litt for meg? Jeg hadde elsket om du tok med litt frukt. Jeg trenger durians. Tre stykker, ok. Jeg tror vi må sparke fotball med de duriansene inne der. Vi får se om jeg gidder å gjøre det. Det frister ikke å gjøre det akkurat nå. For akkurat nå må jeg finne Wee Wee Banan, liksom. Åh! Nei, det var pærer. Jeg ble excited for ingenting. Det var pærer! Jeg trodde det var bananer. De hadde nesten samme farge. Begge var litt sånn gulaktige. Banan! Er det banan borti her? Banan. Her er et fruktmarked. Haha, her er det bananen, vet du. Ok, og så må vi få denne bananen opp på taket der borte. Klarer vi det? Kan vi fly med bananen? Nei, det kan vi ikke. Vi kan ikke fly med bananen. Hvorfor kunne jeg ikke tatt tak i Yoshi-egget? Kan jeg klare å komme opp der da? Kan jeg bare vegge oppe? Oh my god, jeg får det til. Jeg er skikkelig flink. Vi er her. Oh my god, Yoshi. Rose Yoshi. Ok, la oss rippe Yoshi der første gangen. Save and continue. Det er egen Yoshi-musikk. Og han kan sleike. Og han kan sprute jus. Det er men så hoselig. Kan vi bruke tunga ditt og spise denne svære ananasen? Det kunne vi. Ok. Fett, er dette en ny verden da? Mest sannsynlig. La oss hoppe ned i dette røde røret, folkens. Hvis jeg klarer å treffe da. Det var ikke så lett, tydeligvis. Sirena Beach, The Manta Storm. Vi fikk ikke med oss Yoshi, det ble trist. Og hvis dette er det missionet jeg tror det er, så har jeg hørt store mareritt om det, så jeg gruer meg litt. Jeg vet jeg på den banen her at det oppdraget er, men jeg håper litt at det ikke er det oppdraget jeg skal ta nå. Jeg hørte at det er et fantastisk hotell. Jeg kan ikke vente til å se rommet mitt. Og kanskje dette hotellet jeg og Peach skulle vært på, men jeg ser ikke så mye hotell da. For en kul solnedgang. Spektakulært. Ok, dere hadde ikke noe særlig spennende å si. Hva med deg, barista? Jeg vet ikke hvorfor, men dette var et trygt sted når gupet falt. Ja, jeg ser det masse gup rundt omkring her, ja. Hva med deg, Bartesam? Jeg var under taket, så jeg ble ikke dekket i slim. Jeg tror kanskje vi må sprute vekk alt slimet. Oi, dette slimet her er elektrisk. Elektrisk slim. Det er jo ikke bra. Det høres ikke veldig bra ut. Her er det... Hva er dette for noe? Og det er turister. Det er turister som er dekket i elektrisk gup. Der er begge rene og pene. Du har reddet meg. Tusen takk, venn. Åh! Ja!
Jeg vet ikke hvorfor jeg ble så glad for Bluecoin, men jeg forventet ikke å få noe. Så det var derfor jeg ble så glad. Tusen takk, Mario, du reddet meg! Yeah! Enda Bluecoin, da har vi 10, da kan vi bytte det mot en shine. Så fint. Men ja, jeg tror vi må bare begynne å bare fjerne alt gupet. Retten og sletten. Bli kvitt alt dette gupet. Som er på denne stranden. Jeg tror kanskje det her hotellet vårt er, skjønner du, så vi skulle egentlig vært på dette hotellet, jeg og Peach. Men det skjedde jo ikke, for vi ble anklaget for å ha forskittnet øya! Shit! Den var virkelig elektrisk, ja. Ok, litt mer gup borti her. Vi kan hoppe opp hit. Og fjerne... Og her er det masse gup. Fjerne litt gup her og der. Kanskje hvis jeg fjerner... Oh my god, jeg må slutte å gjøre det der. Jeg må slutte å gjøre det der! Jeg gjorde det 2 ganger! Ah! 3 ganger! Shit! Ok, å, bra en penge. Jeg trengte pengen. Hva har du å si? Mine andre bukser var i skapet mitt. Nå er hele hotellet borte. Ok, så kanskje hotellet kommer tilbake igjen hvis vi fjerner alt dette gupet, da. Det kan jo hende. Jeg begynner også å gå tom for vann, ser jeg. Det er ikke bra. Her ser det ut som det er noen sinte kunder. Hei, hva er det som skjer? Hva er dette her for noe tull? Fiks det nå! Jeg jobber ikke her, damen. Hva? Hotellet har forsvunnet. Hva skal det bety? Åh, vær så snill og fortell meg at dette Marit er over. Du kan redde meg. Jeg vet ikke hvorfor, men du bare ser veldig brukbar ut for meg. Hør her. Det startet denne ettermiddagen. Det kom en sånn giant manta-shaped ting som dukket opp. Og den var papirtinn. Som en flytende silhuett. Den kom og dekket hotellet i denne elektriske gupet. Og så skjedde skrekken! Mitt fantastisk hotell! Min stakkars bygning! Den sank i midten av det der guppa. Hvorfor meg? Hvorfor? Nå så har jeg fått mine ansatte til å rydde opp, men hvor er hotellet mitt? Hva skal jeg liksom gjøre nå? Jeg kan ikke bare sitte tilbake og... Ah, der tilbake! Shit! Jeg har hørt mareritt om den bossen. Og jeg har ikke spilt dette oppdraget før, så jeg vet egentlig ikke helt hva jeg må gjøre heller for å ta den. Ah! Den kommer hit! Hjelp! Hvordan er det jeg angriper den? Oh my god! La meg få litt vann forresten. Jeg trenger vann. Ok, shit. Jeg vet ikke hva jeg gjør riktig. Jeg vet liksom ikke helt hva det er jeg skal gjøre. Skal jeg bare sprute på den? Og skal jeg fjerne liksom den gugga i midten eller noe sånt? Nei, jeg vet ikke. Å, herregud! Den sperrer meg inn til hjørnet. Det var skummelt. Skal jeg bare gjøre sånn her? Åh! Ok. Jeg gjør det riktig. Og den blir til mange mindre. Men jeg tror jeg gjør det riktig. Oh my god! Jeg har så litt liv igjen. I have so little life igjen. Jeg håper ikke de kan bli... Oh my god, de blir kjempesmå og... Au! Ok, jeg trenger de pengene der oppe. Please, gi meg disse pengene. Jeg trenger pengene her seriøst, sånn sykt. Kan jeg klatre treet, please? Bra, Mario. Åh, jeg kan ikke riste det. Jeg spilte Super Mario Odyssey her om dagen, så var det derfor jeg trodde jeg kunne riste for å gå fortere, men det funket ikke. Jeg håper ikke at de kan finne veien hjem igjen, og bli til store gup. Det håper jeg ikke. Ser dere noen? Der er det noen! Det er noen få der borte. Åh, penge. Takk Gud for det. Jeg trenger alle pengene jeg kan få. Jeg ser sånn bitte liten manta ray der borte. Vi kan egentlig bare følge disse små strekene, så burde vi finne ut hvor de er den. Kom her du! Kom her du! Hallo? Den stikker av fra meg. Dette var vanskelig, ass! Oh my god, what? Seriøst, jeg så ikke at det var noen trappa der engang, jeg. Jeg så ikke at det var noen trappa der engang. Ok, jeg mistet den, men her er den til. Her er den til. Åh! Gud! Shit. Det er så mange av dem. Dette er vanskelig, ass! Holy crap, dette er en vanskelig mission. Jeg tror det å snurre rundt er det som funker best, nesten. Det funker litt. For da får jeg liksom delt spruten litt rundt omkring. Og det ser ut som det funker. Men herregud, det var litt vanskelig, ass. Det var så mange av dem. Kom igjen, please.
Det ser i hvert fall ikke ut som de emerger med hverandre igjen, så det jeg fornøyd med. Å nei, å nei! Jeg fanget her inne! Shit! Og jeg nesten noe for vann? Jeg må nesten fylle opp med vann snart. Au, au, au. Gi meg den pengen. Jeg vil ha den pengen! Alt jeg spør om er den ene pengen. Jeg fikk den ikke. Jeg fikk den ikke, så klart. Hvor mange er det igjen nå? Jeg trenger å finne en sånn pøl med vann, jeg. Au. Og penger. Gi meg både penger og vann, please. Åh, yes! En penge som vi mistet igjen med en gang. Au! Jeg trenger disse pengene her, desperat. Gi meg disse pengene. Give me these monies, nå! Åh, herregud, jeg trenger det så desperat. Yeah! Da har vi maks penger igjen. Det er bra. Men jeg trenger litt vann, så her er det heldigvis vann. Se opp og ned i her litt. Åh, det er helt sykt mange her borte, da. Det er helt sykt mange av de her borte. Au. Det er veldig vanskelig å ikke trykke i den gupen, fordi det er liksom overalt. På kantene og rett nedenfor en kant, og så ser ikke jeg helt godt også. Ok, da tok vi noen. Men det er flere her borte, ser jeg. De er ganske raske. Nei, det var ikke lurt, det var ikke lurt, det var ikke lurt, men jeg levde allikevel. Åh! Det var ikke lurt, det var ikke lurt. Ikke gjør det. Ikke gjør det der, folkens. Det funket dårlig. Au! Knockbacken, altså. Det er syk. Syk knockback. Herregud, jeg mister så mye liv. Er det noen penger inne her? Please si at det er penger inne her. I need some money. Åh, et ekstra liv. I'll take that. Nå er alle etter meg. Oi, shit! Nå ble det røde. Men på en måte er det litt bra, for da kommer de mot der jeg er, da. Det som ikke er bra er at jeg har veldig lite liv. Det er ikke bra. Det er så mange av dem! Oh my god! Det oppdraget her ender aldri. Jeg får hvertfall tatt mange av de samtidig nå, da. Så jeg er litt glad for at de faktisk kom bort hit. Men det ender jo aldri, det er jo så mange av dem. Det er sykt mange av dem, liksom. Men heldigvis får jeg tatt mange av de samtidig nå, da. Når alle kommer mot meg, så kan jeg bare snurre rundt og sprute. Og det er skikkelig effektivt, faktisk. Jeg har fått ut så mange. Hvor mange er det nå? Det er fortsatt mange igjen, altså. De stopper jo aldri. Vi fikk det til! Vi tok alle! Jeg trodde det aldri skulle slutte, ja. Men vi klarte det. Takk Gud for det. Fantastisk! Du er helt fabelaktig. Du er min helt. Åh, jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre for å bli kvitt den greia. Jeg hadde aldri trodd du faktisk skulle gjøre det. Jeg er så glad for at jeg fikk til. I am the best! Vi klarte det. Det tok lang tid, altså. Det var et langt oppdrag. Det var så sykt mange av dem. Men vi klarte det, og dette er en velfortjent Shine Sprite. En virkelig velfortjent Shine Sprite. Virkeligen. Da har vi 16 shines. Ikke verst. Jeg tror kanskje vi burde ta en shine til i... Var det Serena Beach det? Noe sånt? Serino? Serena? Husker ikke helt. La oss hoppe ned og sjekke hva den faktisk heter, for jeg husker egentlig ikke. Serena! Nei, Sirena var det. The Hotel Lobby's Secret. Så vi skal inn på hotellet nå, da. Ok, det blir bra. Det blir en bra sånn forandring fra det vi nettopp hadde. Så stille og fredelig det var her nå, det var egentlig veldig nice. Jeg liker dette her, altså mye bedre enn all den gupen og den svære mantaren som var der. Hvorfor er det så sinte? Hvorfor er det sint? Hør på meg! Vi skal ikke stå for dette her! Nei, nei, nei! Hva er det som har skjedd? Hva er det som har skjedd, pinjater? Men jeg skal snakke med deg, jeg skal ikke hoppe på hodet ditt. Hva? Vi kan fortsatt ikke gå inn? Hva er det som skjer? Se, jeg beklager virkelig. Virkelig, virkelig. Jeg bare jobber her, jeg vet ingenting, så ikke skrik. Ok. Hei, det er Mario, sant? Ja, Mario. Hør her, jeg har en følelse at du kan hjelpe meg ut igjen. Skjønner du hotellet vel? Det er fullt av spøkelser. Så vel, kan du kanskje se på innsiden, please?
Jeg kan fortelle deg at du en miracle worker. Ikke vær så beskjeden. Ja, dette her var indeed mange spøkelser, da. Hva er det dere vil jeg skal gjøre, liksom? Pinata! La meg snakke med deg! Wow, hjelp meg! Ok, skal jeg bare ta det, liksom? Er det det dere vil? Au! Ok, men jeg hopper på det, da. Ok, jeg kan hoppe på det. Det funker, men det er sykt mange av det her, da. Og se på denne merkelige åpningen på toppen av totempolen. Og plutselig så kom det masse spøkelser inn. Det skremte meg virkelig. Ok. Skal jeg liksom bare ta ut alle spøkelsene? Er det det som er meningen? Det er ikke så lett da når de hopper så høyt. Boing! Yahoo! Ok, jeg ble tatt samtidig som jeg tok den. Det funker, I guess. Da tok jeg alle de hvite spøkelsene. Men hva med disse røde her? What? De blir til plattformer? Ok. Å nei. Den heter jo The Lobby Secret. Betyr det at det Secret Mission her? Jeg håper ikke det. What? Var det et spøkelse? Ikke lure meg på den måten. Men skal jeg lenger og lenger opp da? Er det som er meningen liksom? Er det liksom meningen at jeg skal lenger opp her? Jeg vil kanskje tro det. At det liksom er det som er meningen, at jeg skal bare klatre lenger og lenger opp. Ok, nå er jeg her på toppen. En blå mynt som så veldig mistenksom ut. Ja, jeg visste det. Jeg bare visste at det kom til å være et spøkelse der. For den var så mistenksom, og den stod stille, den spinte ikke rundt. Så jeg bare sånn, her er det noen ugler i mosen. Men, kan jeg gå inn i alle disse rommene? Nei, det kan jeg ikke. Ok, hva er det vi liksom må lete etter? Oh my god! Vær så snill, ikke ta meg. La meg gå inn her. Kan jeg ikke gå inn her? Jeg tror det der vannbøtter som du fyller opp vannet ditt hvis du tar de. Jeg føler jeg kanskje må inn der. Jeg aner seriøst ikke. Kan det være liksom at en av dørene fungerer? Eller kan jeg hoppe over her kanskje? Det der skal jo så gå. Jeg ser jo at det der burde gå. Men jeg tror kanskje taket liksom er i veien. Jeg ser en secret i taket der, tror jeg. Jeg er så forvirret. La oss bare se om noen av disse dørene funker. Åh, vet du hva? Hva er dette her liksom? Herregud, det her ser helt forferdelig ut. Jeg liker ikke det her. Jeg liker ikke det her. I don't like this. Vekk med dere. Vekk med dere. Ikke plage meg. Ok. I don't like this whatsoever. Det her er stressende. Det her er så stressende. Jeg kommer til å dø så mye her, jeg bare vet det. Det tok meg også en liten stund før jeg fant faktisk det hemmelige stedet oppe der. Jeg så ikke den store munnen til Bu før liksom jeg gikk rundt hele rommet. Ok, nå har vi kommet så langt. Hva er det vi skal her? I'm so confused. Ok, jeg kan ødelegge disse her. Men burde jeg ødelegge alle? Eller burde jeg kanskje bare ødelegge noen av de? Mario, vær forsiktig! Be careful, be very careful. Jeg vil ikke dabbe her nå, jeg har bare lyst til å få det til på første forsøk. Jeg tror ikke jeg har så veldig mange ekstra liv. Man har tunga rett i munnen her. Her må man ha tunga rett i munnen. Oh my god, banen er så lang. Det er så lang bane. Hadde jeg hatt flødd, så hadde det ikke vært problemet i hele tatt, men vi har ikke flødd. Ok, vi må gjøre sånn her så jeg kan se litt. Det ser som det er en vei der nede også, men den ser ikke veldig trygg ut, så jeg prøver meg på den veien her. Jeg er så nervøs. Jeg er så sykt nervøs. Oh my god, vi kom oss hit. Ok, jeg har kommet meg så langt. Men hvordan i all verden skal jeg komme over der?
vent, kan jeg rumpelaske hvis det her? Ok! Det går an. Det har et ekstra liv, det trenger vi. Åh, jeg ser hva jeg må gjøre, jeg må balansere på den tingen under her. Åh, herregud. Åh, nei, jeg må ikke balansere. Jeg må holde meg på. Åh, herregud, jeg føler at Mario er så vinglete. Jeg liker ikke det her i det hele tatt. Jeg er så sykt nervøs. Ok, NEI! Ikke gå! Åh, jeg får skydde der! Er det mulig? Han bare skli av! Er det mulig? Er det virkelig mulig? Oh my god. Åh, jeg hater Secret Missions, det er det verste jeg vet! Det er seriøst det verste jeg vet i Super Mario Sunshine, er disse missionene her. De er helt forferdelige. Jeg var liksom nesten her, og jeg kunne ha fått det til, og så gjorde jeg en liten mistag, liten feil, og så bare var løpet kjørt. Her er vi igjen. Vi kan i hvert fall få tilbake et ekstra liv da, her, så det er bra. Gi meg ekstra life, jeg trenger det sykt. Og så var det her igjen. Nå må jeg hoppe litt tidligere, for jeg visste ikke at den, jeg trodde den kanskje skulle stoppe der borte, men det gjorde den ikke, den fortsatte. Og går bakover igjen, så jeg må bare passe på. Åh, hvorfor har du disse banene her? Det heter Secret Missions, så da burde det være Secret. Åh, den sklir! Hvorfor gjør den det? Hvorfor sklir den alltid på slutten her? Jeg skjønner ingenting. Hvorfor? Den gjør aldri det ellers, det er kun på slutten at den sklir. Ok, jeg kommer over hit. Hvor i helvete er den stjerna? Åh, den er der borte! Vi fikk det til. Jeg tror aldri jeg har vært så glad for å bli ferdig med en shine, altså. Sykt happy at vi blir ferdig med det. Hva er det de der ser på, de pinjatene der nede? De ser på noe. Jeg har lyst til å finne ut av hva det er de ser på. Hva er det de ser på? What are you looking at? Det er virkelig mørkt. Er dette virkelig dagtiden? Er alle byene mørke? Er det bare det de ser på? Nå, hvor er den store shinen? Guideboken sier at den skal skinne, skal være skinne øyne av Isle Delfino. Jep, det er ganske så mørkt her, ja. Men, vi har 10 blå coins, så jeg tenker at vi skal bytte inn de før vi avslutter episoden. Så, la oss komme oss bort til dette fyrtårnet. Jeg bare elsker den måten å komme meg rundt på. På et skli langs vannet, det er helt fantastisk. Hallo, raccoons. Gi meg en shine. Jep, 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 jeg er her for det, vet du. Give me that shine sprite. Yeah! En ganske så lett shine sprite. Det var veldig deilig å få en så lett shine sprite etter en veldig vanskelig vignette på det. Veldig fornøyd med det. Da har vi 18. Jeg regner med det skjer noe hver gang du får liksom 5 shines. Så hvis du får 2 shines til, så skjer det sikkert et eller annet. Men uansett, folkens, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen av Super Mario Sunshine! Husk å abonnere på kanalen, like videoen og kommentere igjen for, så ser jeg dere i neste episode. Ha det bra!